Det spillet her, det ser jeg frem med en gang, at jeg gruer meg noe helt utrolig til å prøve ut. Men samtidig så tenker jeg at det er litt viktig å belyse det temaet her. Åh, jeg kjenner jeg er egentlig litt på gråten allerede, bare fordi jeg tenker over hva slags spill det er. Jeg vil prøve å belyse temaet med psykisk helse. Og det spillet her, det går jo, det er sånn story-driven, så alle de handlingene jeg gjør får konsekvenser senere i spillet. Og det handler om da en person som da er alene. Så jeg er skikkelig spent. Åh, jeg får helt shivers bare av å tenke på at jeg nå skal trykke på start her. Ok, så er det litt sånn hva slags type spill vi skal ta. Da er det da The Story. Numbers are hidden and don't affect which choices are available. The game, numbers are shown and affect which choices are available. The experience, numbers are hidden but still affect which choices are available. Jeg aner ikke hva noe av det betyr. Men jeg tenker kanskje at vi kjører story, kanskje? I used to spend time here because it was fun. Now it's mostly a means to an end. The more the time I spend here, the more tired I become. Until I can't force myself to do anything but sleep. Gjør noe annet hvis du kjeder deg. Call dad. Always call dad. Jeg får ikke gjort det.
Det burde jeg egentlig prøve å tenke på i mitt virkelige liv også. Jeg elendig til å huske å spise. Jeg kan plutselig gå 12 timer uten å spise noen ting. The sounds while eating always make my mind race until I lose my appetite or I manage to break my train of thoughts. It's been happening more often lately. It's hard to focus. Sometimes I feel like all it takes is one glance out of the window for an entire evening to pass by and start again. Just eat. Oi, klokka har plutselig 2:30 på natta. Vi må gå og legge oss. Sleep. Nei, 21:37. Jeg synes det er 2:37. Herregud. I've been having trouble falling asleep lately. I always get stuck thinking about pointless things. Mostly about what's happened during the day. I look at the clock and suddenly I'm asleep. An hour has passed then. It's been happening more and more frequently, and the result is always the same. I miss the alarm. I'm oversleep. At some point, the frustration of not being able to sleep becomes the thing that keeps me awake. Yet somehow, I suddenly manage to drift away. Beklager hvis engelsk min bare helt grusom, men jeg klarer ikke å tenke samtidig som jeg oversetter.
Here I go again, another week, I wish I could stay home. Fy fader, det spillet her, det setter så utrolig. Det er noe med stemninga i det spillet her, som bare, du gjør deg... Altså, jeg kjenner meg igjen i veldig mye av det som har skjedd til nå. Jeg vet ikke hva jeg engang skal si. Jeg visste at det her var noe som kom til å skje, men jeg visste ikke at jeg skulle reagere på den måten her. Det er veldig viktig tips til alle. Oi, hva skjer nå? Jeg skjønte ikke hva som skjedde der nå. I promised to call him today. He left me a message I didn't answer. I don't care. I wonder what he wanted. Last time I told him that I didn't hear the phone or that it wasn't charged. I can't remember whatever I say. It doesn't matter or it's a lie. It doesn't matter. Hey, long time no see. I've been leaving post-it notes on your desk, but I feel like we never really talk anymore. Are you all right? Answer. Amy, she wrote me this to me about 3 days ago.
Anytime I log in, her words are still there, staring at me. Are you all right? I don't know what to answer. Three moving dots appear next to her name. She seems to be writing another message right now. Just wait. Hey, are you there? I can see that you're online, silly. I hesitantly write back. We end up talking for almost 20 minutes. I miss this. I don't want it to end. But then she had to log out. I miss her. Monday. The entire week lies ahead, like a shadow without form. Unrelenting, jeg vet ikke hvordan jeg uttaler det ordet der, anxiety, from memories, ja, memories. Past failures that I won't let myself forget, that I can't forget, no matter how hard I try. He called during work. That's when he knows I will answer. I wonder what he would say if he knew that I was writing to him. If he knew about Try to Sleep, the diary. Altså, hadde jeg vært meg, så hadde jeg aldri i livet klart å sove videre hvis jeg hadde begynt å tenke på sånne ting. I wonder if he would get mad for not talking with him directly. I wonder if he would want to read it. Read it so he could finally see through the lies. Stop thinking about this, the never-ending strings of lies. He would get mad at me. I can't take that right now. There's no use in talking with him. There's nothing he can do anyway. I would just make him feel helpless. Men vet du hva, folkens? Jeg er nødt til å avslutte her nå. Dette er et veldig psykisk belastende spill på meg. Jeg har litt sånn følelsesmessig fest inni meg nå. Plutselig så sitter jeg helt på gråten her, og plutselig så er det bare helt greit. Så jeg kommer til å fortsette med det spillet her, videre fremover. Hvor lenge det blir, det vet jeg ikke, for jeg vet ikke helt hvor langt det spillet her er. Jeg har ikke kjørt gjennom det før nå. Men da vil jeg uansett få takke på meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra, og en riktig fin dag videre!